En, to, en, to, tre. Er det større enn en fyrstikkeske? Er det mindre enn en sykkelveske? Kan det røres, kan det høres? Kan det ha en form for tilknytning til hagestell? Er det noe vi har bruk for daglig? Er det noe vi synes ubehagelig? Kan det sages, kan det knages? Er det rett og slett ting som man kan lage selv? 20 spørsmål, studio 19. Med Borge i midten og trio og publikum og bryt panel. Da gjør vi som det står i den gamle sangen at vi skal gjøre, nemlig gjør døren høy og porten vid, og ønsker velkommen til en ny runde med 20 spørsmål her i Studio 19 på Marienlyst. Hjertelig velkommen. Det gjelder selvfølgelig til alt radiofolket, i særlig grad den delen av radiofolket som sender inn oppgaver. Det vi veldig glad for. Det kommer i hopetall. Og spesielt velkommen til dere som har funnet veien hit til studio, vårt nærværende og begeistrende publikum. Hjertelig velkommen skal dere være. Flott, så har vi trioen til Eivind Thoresen Skarpås, vår kapellmester. Hei, Eivind. Hei. Så her, ja. Du må presentere elitestyrkene her. Jeg skal gjøre det. På bass har vi Ole Marius Melhus. På trommer Toto Hansen. Flott. Så har vi et umåtelig eksklusivt panel, som i dag er slanket fra 4 til 3 personer. Nåløye der. Og vi finner i panelet Øystein Bakke. God dag, Øystein. God kveld, og god dag og god kveld. Velkommen, Ingrid Stenvold. God dag, Knut. Og god dag og hjertelig velkommen til Rune Gokstad. Hei, Rune. God dag, Knut. Takk for det. Oppgaver velter som sagt innover en hardt presset redaksjon. Her har vi eksempelvis fått et Ole Brom-kort fra Stavanger. Fra Mona Holst Torstensen. Mener hun har lagd oppgave før? Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror det. Og da er vi privilegierte, vi kikker litt på Monas oppgave. Snerk. Snerk. Ja. Kjære panel. Oppgaven består av ett ord. Ikke noe mer å si om det. Ufta. Det er konkret. Og vi er vel nærmest planterik og dyrrik er vel. Jaha. Mm. Er dette noe vi har? En gjenstand som vi har? Det vil ikke, jeg vil ikke si det er en gjenstand. Nei. En Nei. Egenskap? Nei. Menneskelig egenskap? Ja. Nei. Laget av papir? Ja. Men plante og dyrerike? Plante og dyrerike. Er dette noe vi har i huset? For så vidt. For så vidt. Altså, dette er ikke noe vi... Ja, har vi det, eller har vi det ikke i huset? Jo da, det går an å ha det i huset. Også utendørs. Ja. Men er det noe vi ønsker å ha der? Strengt talt ikke, vel? Nei, strengt talt ikke. Det var så vagt på dette med har. Kan det være noe vi... Altså, det er vel neppe noe vi er som er planterike, men... Nei, det er ikke noe vi er. Nei, okay. Er det sopp? Nei. Men hvis man har dette i huset litt sånn uønsket, da, kan man liksom bare innby til et enkelt selskap, en dugnad, familiedugnad eller nabodugnad, liksom bli kvittet, få det føsene ut igjen? Du trenger ikke anstrenge deg så grenseløst for å bli kvittet. Det er naboene, vil jeg påstå, er en klar overreaksjon. Holder det med å lufte? Hva? Holder det med å lufte? Nei. Nei, gjør ikke det. Snakker vi plante og mineral samtidig som i treskaft med mineraljernting på enden? Hæ? Er det hank? Nei, ja, er det hank? Jernting på enden? Men var det ikke dyre? En spade, for eksempel. Det var plante og dyrerike, var det ikke det? Jo. Dette dyrerike refererer det til oss mennesker?
Nei, vil egentlig ikke. Nei, for det er Er det spiselig? Nå nærmer vi oss. Spiser vi mennesker det, eller er det dyremat? Finn et annet ord enn spise. Drikker det? Ja. Dram. Melkeprodukt? Vi nærmer oss. Det er melkeprodukt. Vi nærmer oss der, eller det er jo yoghurt og rømme og fløte og alt. Ost. Masse rart, det. Melk. Men hva er det som kan, hva kan planterike bestå av? Det er litt... Det volder meg litt bry, altså. Der skal jeg hjelpe dere litt. Ja. Bitte litt. Ja. Det er vel særlig i en sammenheng dette dukker opp kanskje mer enn noe annet sted. Rundt jul? Nei, ikke sånn, men i en type produkt. Et type produkt, så er dette flytende... Så er det mer forekommende enn... Er det yoghurtkultur? Nei. Men er det noe hol med i bildet? Nei. Men kan vi prøve å finne ut om dette er laget av planteting, eller om det er laget fra dyret, ja, det vi har i oss? Tenk mest plante, tror jeg er det vanligste. Hvilken er det? Jus, eplejus og presidius. Bran, ja. Livet er ditt og datt. Ja. Ditt og datt? Det er med. Nei. Livet er ditt og datt. Nei, ja. Det blir overraskende. Lykken er en liten... Lykken er... Ja. Vi kan vel på stranden. Nå sitter en veldig skuffet tekstforfatter etter hans sted. Ja. Kjenner ikke sangen igjen. Vi tenker lykken ikke på det. Vi har noe med lykke å gjøre, kanskje. Tydeligvis ikke. Dette dyrerike som du er inne på her, har det noe henspeil, det er mer på navnet? Altså det glem det. Glem dyrerike. Det er planterike vi skal... Vi kan drikke det, hvilke planter er det vi kan drikke? Hva sa du, Ingrid? Du sa... Ja, hva sa du? Nå. Saft? Saft? Ja. Nei. Saft? Nei. Den skal jeg huske. Er det presse? Presse? Presse. Sa du presse? Nei, kjære dere, dere kommer ikke til å greie det. Nei, men dere er for langt unna. Nektar. Tenk dere nå. Honning. Jeg er sikker på at oppgaveskaper Mona Holst Torstensen tenker på sin barndom, der hun sitter med et stort, varmt krus. Kakao. Ja. Og oppå den kakaoen er det... Krem? Nei. Og på kakaoen? Snerk! Ja! Yeah! Den kom, Ingrid, den kom litt sent. Ja, jeg gjorde det. Så vi sender premie til Stavanger og Mona Holst Torstensen, og den premien er altså et brettspill som er i handelen, og som pussy nok heter 20 spørsmål. Artig det, hvordan det smitter det der. Så gratulerer. Her har vi et kort fra Hardanger med Ullensvang kirke i fremtredende posisjon. Kan du se der, Øystein? Ja. Bak rennene der, ja. Bak rennene. Ja. Det er Ullensvang kirke. Ja, så flott den er. Veldig flott. Og oppgavemaker heter Karin Mosdal og er fra Odda. Vestland det også. Og vi kikker på oppgaven vi og holder panelet utenfor. Rugemaskin. Rugemaskin. Ja, dette skal bli interessant. Ja, det hørtes veldig interessant ut. Det hørtes morsomt ut. Ja, vi får nå se. Jeg tror dette kan bli morsomt. Oppgaven er i ett ord sammensatt av to. Det er konkret. Ja. Og jeg blir her opplyst at vi er inne i planterike og mineralrike. Dette er en ting. Ja. Denne tingen kan løftes opp fra et bord. Og den har skaft. Skaft? Ja. Skaft. Altså, som gir håndtak på en måte. Jeg skal være justende åpenhjertig. Ja. Er den liten nok? Nei. At jeg har levd etter hvert et brukbart langt liv, og jeg har aldri vært i nærheten av denne varsen. Så vær så god. Du har aldri vært i nærheten av det. Aldri vært i nærheten av dette her, ja. Nei. Så du kan ikke si om den har skaft? Jeg tror ikke den har skaft. Jeg vet hvordan den ser ut. Nei, da. Så blir det vanskelig.
vanskelig å beskrive dette. Ja. Men hvis det, du må jo ha et snev anelse om hva dette er for noe, siden du har oppgaven. Jeg har nok mer enn et snev anelse om hva dette er for noe, tenker jeg vi sier, Jan. Er den av en størrelse sånn at jeg kan få plassert den i et av kroppens naturlige hullrom, for eksempel? Har du noen preferanser blant de der? Munnen? Nei, det tror jeg ikke går. Det er for stort til å få i munnen. Gærent, det er for gærent. Greit. Men fikk vi svar på det? Var dette en gjenstand? Ja, det var en gjenstand. Ja, så definitivt en gjenstand. Men er det en bruksgjenstand? Skal være nyttig, ja. Skal være nyttig? Ja, den er nok det. Kan den opereres av barn hvis foreldre ikke er hjemme? Vi sier nei, så er vi av kroken, ja. Okay. Men den er hjemme, denne tingen. Hjemme og hjemme? Inne. Den er nok inne, ja. Ja. Ja, altså inne i huset, ikke i garasjen eller noe sett. Inne i et hus. Inne i et hus. Har den bevegelige deler? Og så skrev vi til det. Nei, aldri sett den. Men er det en slags, et kjøkkenredskap? Nei. Er det mye støy og halloi og tjoforel når man har sett den i gang? Ikke så mye halloi, tror jeg. Men du hører at den går? Ja, det vil jeg tro. Ja, men finnes det mer enn én sånn i hele verden? Og de er vanlige å ha i store... Hvis det bare hadde vært én, så hadde det vært lange ventelister. De er vanlige å ha i store... Åh, det er noe man ønsker seg, og det er ventelister. Ja. Nei, det er ikke ventelister her. Må vi ikke trekke fasete konklusjoner her. Men det er vanlig, det er bare én av gangen. Det må være et ganske stort bygg da, for å få plass til det, eller? Jeg vet ikke, nei, ikke så veldig stor, tror jeg. Men hvis det er universitet. Altså, hva slags hus er det? Er det en slags heis, vareheis, rulletrapp? Garasje? Men er det skrevet noe musikk om dette her, da? Ja, tviler. Men, tviler veldig. Det har vært et forsøk. Men er det skrevet noe musikk? Nei, det er ikke skrevet noe musikk. Jo, får jeg høre nå. Hør. Hør. Ja, kommer nå, kommer nå. Det er en melkemaskin eller noe sånt. Kom igjen. Er en slags fôrhøster. Har det noe med... Silo. Vi er i fjøsen. Har det noe med å ta liv av dyr å gjøre? Nei. Men det har noe med på gårdsbruk så har man det. Ja, på gårdsbruk har man det. Endelig, da, plaffen jeg. Ikke noe med silo, ikke noe med melking. Og ikke i fjøsen, men på låven. Nei. På jordet. Nei. Ja, men kjærlig, vi er... Har dette noe med maten man gir til dyrene å gjøre? Nei, men det har noe med maten vår å gjøre. Ja, hvordan man tilbereder dyr til, fra å være dyr til mat. Nei. Er det sånn yster? Nei, det er bare ett ord. Ja, yster? Nei, det er ett ord, et ord bestående av to. Det er to stavelser. Har disse dyrene... Ja, de har djur, antar jeg da. Det nei, det har de ikke. De har ikke djur. Nei, ikke sant? Da er det, det er egg. Det har noe med hønsegreier å gjøre. Eggleder. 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 Kom igjen, du... Egg er med. Rugekasse med en rugevarer, sånn at egget varer min. Nei, kom igjen, du er der. En slags rugekasse. Ja, rugekasse med en... Eggklekker. Ikke eggvarmer. Ikke eggekoker. Nei. Er egg med? Nei. Egg er ikke med. Er ruge med? Ja. Rugekasse. Jeg kan informere panelet om at for en rugemaskin som kan håndtere 120 egg, ja, og som i tillegg er helautomatisk, ja, den koster 6000 kroner. Oi, det var billig. Ja, veldig. Rasende billig. Er det noe som vil være med å spleise? Og det blir selvfølgelig premie til Odda og til Karin Mosdal der. Gratulerer. Det er sant. Jeg tror aldri jeg har sagt rugemaskin i hele mitt liv. Nei. Har vi vært ganske langt unna til å tenke opp hva det nå? Er det noen i panelet som har vært i nærheten av en? Ja. Ja. Jeg har vært på åpen gård. Har du det, ja? Holdt på å ramle oppi. Oppi rugemaskinen? Ja, ja. Nei, men der er det sånne kupler som man kan kikke inn, ikke sant? Så kan du jo se disse eggene både klekke og knekke. Ja. Ja. Egentlig stas. Tanta mi hadde høns, og hun var Jehovas vitne. Så hun egentlig ville ikke ha sånn maskin, for det var ikke naturlig. Men det var behagelig. Ja. Så da måtte troen vike. Ja. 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 Ja vel, rugemaskin, et trospørsmål. Da er mye å lære her, egentlig.
Nå har vi fått en oppgave fra Sofie Rokstad. Hun fra Moss og 12 år gammel. Hei, Sofie. Hyggelig at du lager oppgaver. Vi kikker på oppgaven nå, vi som så heldige at vi får lov. Mameluk. Vi får se. Panelet skal vite at oppgaven i ett ord, at den konkret, og at vi skal nok først og fremst til dyre eller planterike. Eller plante. Ja. Det har en dobbelt betydning på noe vis? Ja, men det så langt ut at du kan glemme det. Ok. Så dette ikke noe som betegner for eksempel noe et menneske? I dag, i vår verden, betegner dette en ting, sier vi. En ting som da dyre eller planterike, det betyr at det kan være laget av materialer fra dyr eller planter, altså. Det der vi skjønner. En slags vevnad, det noe? Ja. Et tøystykke? Det er inne i bildet. Er det noe vi kan feste på kroppen, altså ta på oss? Ja. Et plagg, rett og slett. Ja. Årstidsrelatert? Dette heller ikke akkurat mitt kjerneområde. Men det høytidsrelatert at man tar det på seg for å pynte seg når man skal liksom ut og representere familien? Det vel strengt talt et plagg som har brukes vesentlig mindre i dag enn før. Pekert. Men snakker vi da noe som fortrinnsvis kvinner brukte før? Ja. Korsett. Nei. Men det et ytterplagg, eller det skjult under andre klær? Det var vel meningen at det skulle foregå litt i det skjulte. Serk? Nei. Men brukte de det over hoften eller under hoften? Ja. På hoften? Ja, der omkring. I hofteregionen. Der omkring. I området hoften? Altså... Ja, hold deg der, du. Ja, men et tøystykke som man har på seg i området. Kan halvparten av salen reise seg? Er det en slags truse? Stikker man bena ned i dette? Ja. Hose? Mamelukkene, hva heter det? Ja, mamelukk! Mameluk eller mamelukker fra Sofie Rokstad i Moss. Bra, Øystein. Ja, bare begynne å snakke om damene til. Så du på hjemmebane. Ja. Straks. Der har du litt å lære, altså, Knut. Ja, helt klart. Skal vi nevne musikken? Ja, vi nevner you musikken. You make me feel like a natural woman. Ja. Men synger hun om mamelukkene sine, eller? Jeg har aldri tolket den teksten dypt nok, men... Men Øystein, kan jeg få spørre, bruker du mamelukker selv? Det er jo sjelden, men når jeg da så synger denne sangen for Rune hver morgen, så viser han mamelukkene mine. Ja, okay. Da stiller jeg med nystrøkte mamelukker. Han har et veldig bredt register. Ja, jeg tror det. En og annen helg, kanskje. Ja. Sånn. Ja. Nå skal vi til... Nå skal vi gå videre. Vi skal gå videre, håper jeg. Vi skal til Ulsteinvik, der holder Karl Johan Osnes til... Her har vi bilder fra runde fyr, det jo riktig elegant. Ja, flott. I solnedgang eller oppgang, det litt vanskelig å se. Ja, det vel nedgang, tror jeg. Tror det. Vi sier det. Da skal vi kikke på Karl Johan Osnes oppgave. Sjåførlærer. Her skulle vi være noenlunde på trygg grunn og slippe sånne mystiske... Ja. Oppgaver her, altså dette et ord sammensatt av to. Det konkret, og det dyrerike, og sånn sett nesten en sånn standardoppgave. Planke, kan vi si. Er dette noe vi mennesker er? Ja. Er det et yrke vi skal frem til? Ja. Krever dette yrke høyere utdanning? Ikke universitetsutdannelse. Nei, men en slags høyskole eller videregående skole, slik at man liksom ferdig med... 12 år i skolegang og kan gå rett ut og ta fagbrev i dette her, eller? Ja, vi sier det. Fagbrev? Er dette en sånn... Fagbrev vet jeg ikke om det eksisterer. Nei. Men er det sånn, øker man statusen i vennekretsen ved å ha en kompis som... som er sånn? Som er sånn? Ja, som har dette yrket, altså. Ja, det er et helt vanlig, fornuftig, akseptert yrke. Ja. Er det noenlunde jevn kjønnsfordeling i dette yrket, ditt inntrykk?
mitt inntrykk at det kanskje stadig vekk en mannlig dominans, men 100% sikker jeg ikke. Dette fysisk krevende? Altså, man må ha en viss form for styrke for å utøve det. Det ikke kroppsarbeid i tradisjonell forstand. Det noen slags uniformering i kraft av noen epauletter og noe sånt? Nei. Noe men kanskje dress? Jeg tror yrkes- eller kleskodeksen i dag svært uformell. Ok. Foregår utøvelsen av yrket mest inndørs? Ja, men ikke helt sånn som du tror. I et kjøretøy? Ja. En sjåfør snakker vi om. Trøkkfører. Kom igjen. Trøkkfører? Drosjesjåfør. Er sjåfør med? Privatsjåfør? Ja, sjåfør er en del av ordet. Sjåfør er en del av ordet. Sjåførlærer. Og det ikke privatsjåfør. Ja. Men den, nå har vi fått opp farta noe alldeles kraftig. Det stadig unge oppgavemakere. Her har vi en oppgave fra Embla. Hun 8,5 år og fra Melsomvik og har laget dette flotte kortet med egen tegning på. Og Emblas oppgave skal nå presenteres for de innvidde. Vannskrekk. Vannskrekk. Ja, et ord, ja. Sammensatt av to. Og det også, ja. Dette vil jeg si, et begrep. Filler nå, hadde jeg skrevet K-en i konkret allerede? Hadde du det, du? Ja. Nei, den tror jeg nesten du kan... Et begrep. Ja. Beskriver det vedkommende persons sinnstilstand på noe vis? Ja. På noe vis. Så en sinnstilstand, ja. Så dette en slags noe vi er på nesten... Eller... Blir. Eller... Har. Ja. Det er noe vi har. Ja. Er det en sykdom? Nei. Men det liksom guttefeber, kanskje? Det ikke en sykdom. Men man kan gå i samtaleterapi for eventuelt å ville bli kvittet. Ja. Høydeskrekk? Nei. Men er det en eller... slags fobi? En skrekk for noe? Ja, kall gjerne. Skrekk. En engstelse for et eller annet, men vi... Angst. Klaustrofobi. Er skrekk med i ordet? Ja. Flyskrekk. Flyskrekk. Nei. Høydeskrekk. Nei. Vannskrekk. Det går fortere og fortere for seg, dette her. Ja, nå er vi i superform. Så vi takker Embla fra Melsomvik, 8,5 år, for vannskrekk. Så oppfordrer vi henne til å lage flere oppgaver, og så kanskje blir det premie etter hvert. Det håper vi. Da det slutt for denne runden av 20 spørsmål. Vi takker for samværet med Radioland der ute, og oppgavemakere, og først og fremst takker vi det strålende, inspirerende gjengen som her sammen med oss i Studio 19, nemlig vårt publikum! Yes!